Du kan ikke gå inn der. Du kan ikke gå inn der. Nei. Har du så stor forskjell?
this up. Thank you, Tom. Litt mye med 55. Simen, det et morsomt klipp av det fra streamen her. Når du flippet den benken I bakgrunnen her, den har noen tatt et klipp, for alt på les jeg så ikke med en gang, ja. Det på flipp? Ja. Du, men sekken står jo her da. Et her et sted, så du ser liksom bare I siden borti der, og det går et eller annet som skjer. Det noen koppene så. Ja, det. Det bare jeg som så det. Jeg så det ikke før etterpå, jeg ser på det her, altså. Hvordan bare benken gikk? Nå kjørte magen. Ja, det så vi. Og så kjørte jeg sakte med vekta. Og så merket jeg ikke at beina eller fronten ble med. Nei, og så før jeg var der, og jeg kom alt da. Hva har du? Ja, det må du sende til meg, så jeg får se. Jeg skal prøve å finne det. Den var sett et par ganger. Jeg tenkte ut på sånn der på YouTube. Sånn face. To år fra med din, altså. Det den mest sette. Compton American Funders. Nei, du har ikke sjanse til å se hvem det. Du ser bare at det kommer en benk og et eller annet. Det enda godt, ja. Får du komme til alt? Halvparten, eller ta av 20 og kjøre. Da det litt bedre å vende sammen. Thank you.
begynne på første tid. Hos hvem det? 20. Ni, kom igjen! Charge complete. Satt opp. Nå kjører meg. 1, 2. Gikk litt tom, ja. Jeg vil gjøre det helt hovedet, jeg tar bare at du kjenner litt som en av hendene når du skal over på korset. Det hentet seg. Fint. Nå. Ikke dårlig kjefter, da, men at du får nok gjøre litt svikt I det. Det ble mye bedre luft her, Tom, når du fikk på en vifte. Ja. Hjelper da, det betyr det bedre. Skal vi ha noe skudd for selv, eller? Ja. Skudd for selv. Ja, bare gå inn I det rommet der borte. Så lengst opp til høyre, så har du den av på båten. Hvilket rom? Det lite døra som henger sånn med bæretter og greier. Lengst opp til høyre der. Og så trykker du på den håndklappen der, så hører du ikke. Nå blir det gjerne med dette. Nei, da bare det. Nå har vi svart på.
som hadde det. Sleiter litt med fem, bare noen få rett. Hvis det hadde vondt. Du må kjøre med stopp på ti, og det ser ganske lett ut. Helt til det begynner å se. Jeg må fire til. Jeg selger sånne bilder også, bror. Kom igjen. Work those legs, girls, og Knut and Jeanettes I natten. Kom igjen.
Bra. God innsats. Nei, klart. Jeg må støtte deg. Det var tungt. Du har faktisk 300 I hjertet. Altså to av dem. Ja, det 300. Jeg har røkket den ene hodet. Den ikke den midterste. Jeg røkket den midterste. Så den midterste, og så den innerste. Så det 300 hodet faktisk I hjertet. Mute-filmmarking skriver jeg. Du kan mute-filmmarkingen. Ja, ja, det bruker jeg. I love you too. It doesn't work. No. Bruk bare munn, bare kjapt. Like baseball. Men bruk hodet, bruk hodet. Legs as well. And men like big legs. People with spats or genetics. More. Antonio Valland, I just did his insane legs. Yeah. He looks good. He just qualified for Olympia, didn't he? Oh. Bodyweight lunges. Thank you.
This is fucking heavy. How much weight did that? After this?